Da skal vi snakke om forslag til grovskisse for strukturering av nettkurs eller nettbaserte undervisningsopplegg. Og målet for videoen er å komme i gang med dette arbeidet med hvordan skal du disponere eller strukturere ditt nettkurs eller det nettbaserte undervisningsopplegget som du kanskje en gang skal undervise i. Og mye av dette handler jo da om viktigheten av god skilting, som jeg er opptatt av. Og med god skilting så mener jeg ganske enkelt at du skal forklare til eleven eller studenten hvor de er, og hvor de skal. Og en måte å løse det på er å ha gode selvforklarende overskrifter. Men kanskje det viktigste er dette her sorteringsarbeidet, at du har læringsmålet, læringsinnhold og læringsaktiviteter og de ulike vurderingsformene som du velger å bruke, og ikke minst vurderingskriteriene, at de faller på plass. Og det er greit å ha noen verktøy. Så jeg skal gjennomgå fire ulike eksempler som kanskje kan være til hjelp for deg når du skal planlegge eller lage denne grovskissen for hvordan ditt nettkurs eller nettbaserte undervisningsopplegg skal se ut. Så vi bør jo begynne med noe vi er kjent med. Og du kan lage en, eller ta utgangspunkt i en form for grovdisponering som er basert etter en sånn kapittelindelingstankegang som brukes i en lærebok. Så du kan tenke deg at kapittel 1, det er kanskje modul 1. Og i modul 1 så har du noen ulike temaer som du skal ta opp. Og så hva er disse ulike temaene, og nummerere de i 1, 2, 3. Samme logikken kan du bruke da, for de resterende modulene som utgjør ditt nettkurs, hvis du skal sette det opp, for eksempel i Canvas. Den andre eksempelet er å ta denne her kapitteltankegangen og sette inn læringsmålene og læringsinnholdet og variasjon av læringsaktiviteter og vurderingsformene og vurderingskriteriene inn i de ulike modulene. Så for eksempel, hvis du da begynner med modul 1, så begynner du å sette opp læringsmålene, og så velger du ut, ok, hva kan være relevant læringsinnhold her? Og prøv å finne ut hva slags type aktiviteter jeg skal bruke. Handler det om at det er mye diskusjonsoppgaver? Skal man reflektere over innholdet? Eller handler det om at man skal gjøre øvinger og så videre? Og prøve å finne rom for vurderingsformer som gjør da at eleven eller studenten kan få tilbakemeldinger på arbeidet som de gjør, og se at det er en utvikling sånn at de når læringsmålene. En litt mer sånn kompleks måte å gjøre det på, som jeg satt opp her, er jo å tenke at du har ulike moduler i nettkurset ditt, og at du begynner å nummerere de inn i ulike nummer med delmoduler, og hva skal disse overskriftene være. Og så er det gjerne dette her at i nettkurset ditt så må du jo ha en eller annen form for måte å fremstille at du kan få oversikt. Og studenter og elever tror jeg liker det hvis de har oversikt. Dette er det jeg skal lære. Dette her er den røde tråden. Og det er også i dette sorteringsarbeidet så kan du jo gjerne tenke deg det at når du lager modulene dine, så ha alltid en innledning og en oppsummering. Og i innledningen eller introduksjonen så forklarer du hva du skal lære og hvorfor det er viktig. Og når du kommer da til slutten av modulen, så forklarer du hvordan målene egentlig ble oppnådd og hva man har vært igjennom, og skriver en liten innledning for det som kommer i neste modul. Og målet da er jo å skape en form for sammenheng. Men så kan det jo være det at noen ganger så jobber man kanskje i en plattform som
ikke har den her innebygde modulstrukturen, at kanskje gjerne at det er bare en hjemmeside, og så er det en folderstruktur, som gjør da at du ikke får til den her bokindelingen, hvis du skal på en måte bruke den da, som en metafor eller en sammenligning. Og da kan du grovstrukturere kurset ditt etter en sånn mappestruktur, og at du har ulike arbeidsflater. Så da er det greit å på en måte dele det inn i ulike områder, som jeg har gjort her, hvor jeg tenker det at ok, det er noe som skal være innhold, og på innholdet så vil jeg gjerne kanskje ha en kurshjemmeside. Jeg vil gjerne ha en oversikt som viser hva er det studentene eller elevene skal lære, altså hva er pensum- og læringsinnholdet, og når er det på en måte undervisningen foregår, hvis det er synkron undervisning, altså det foregår i samtid. Og kanskje mapper hvor viktig innhold kan på en måte lastes opp, og ikke minst et sted hvor enten elevene eller studentene dine kan levere inn oppgaver. Og så kan det være greit å på en måte skille av at du har en egen arbeidsflate som er for en sånn administrative forhold, som du kan kanskje kalle kommunikasjonskanaler og administrasjon. Og det handler egentlig om når er du tilgjengelig, og hvordan får elevene eller studentene kontakt med deg. Og ikke minst at kunngjøringer og måtene og at studenter eller elever kan kontakte deg, er på den arbeidsflaten. Og ikke minst hvis du for eksempel da har grupper av studenter, så har du også et område for det, rent administrativt, som gjør at du på en måte kan kommunisere med studentene, som ikke bare handler om faglige ting, men som handler kun om administrative. Og så kan du ha det du kaller en kurslederområde, som viser her er de ulike læringsaktivitetene. Det kan kanskje være videoforelesninger, du har quizzer, du har muligheter for medstudentfordelingsoppgaver, det der diskusjonene foregår, altså læreprosessen på nett. Og det er også stedene hvor elevene eller studentene får tilbakemeldinger på oppgavene som de gjør. Eventuelt så kan du ha også en egen folder, eller en egen mappe, heter det vel, for hvilke digitale verktøy man skal bruke. Så, dette her er bare et forslag til hvordan du kan starte arbeidet med å lage denne grovskissen av hvordan nettkurset ditt skal se ut, eller ditt nettbaserte undervisningsopplegg. Og det er mange måter å gjøre dette på. Men det er denne godskilting, og det å lage disse selvforklarende overskriftene når du måtte sette opp det digitale læringsmiljøet, som er viktig, da, tror jeg da. Det er min sånn mantra, at jeg er veldig opptatt av at studentene mine vet hva de skal gjøre, og vet hvor de skal gå. Men for din del så handler det om å gjøre dette sorteringsarbeidet, så når du har læringsmålet, læringsinnholdet og læringsaktivitetene og vurderingsformene og vurderingskriteriene på en måte strødd ut på planleggingssporet ditt, så må du på en måte sette dem opp i en annen form for struktur. Og her har du hatt noen forslag som kan hjelpe deg til å grov disponere hvordan ditt nettkurs eller nettbaserte undervisningsopplegg skal se ut.